I denne videoen skal vi vise flere ulike hurtighetsøvelser. Utøverne stiller seg opp i to rekker bak to slalomløyper. De går slalom mellom portene før de spurter fram til en mållinje. Utøverne stiller seg på en linje med ryggen til treneren. Treneren sparker en ball over utøverne. Så er det førstemann til å få tak i ballen. Utøverne går rundt og rundt i en sirkel. Når treneren blåser i fløyta, skal de spurte fram til en mållinje. Det er ikke lov å krysse sirkelen, men de har lov til å snu. Utøverne står på en linje et stykke unna en rekke med brøytestikker. Det er satt ut én færre brøytestikke enn det er utøvere. Målet er å få tak i en brøytestikke. Og den som ikke får tak i en brøytestikke, er ute av konkurransen. Til neste runde fjernes en brøytestikke, slik at det alltid er en for lite.